Da vi over på varme desserter med frukt. Da skal vi vise to veldig mye brukt metoder for å lage varme desserter, som også relativt enkle. Den første vi skal gjøre, da har vi laget en lake på karamellsaus, som vi har kokt opp med litt bitte grann santé, som et pærebrennvin. Så har vi pære, som skrelt ned og kuttet i fine båter. Enkelt og greit. Vi putter det oppi den her. Så skal den stå og trekke på ca. 80 grader til pærene gjennommøre. Og disse kan da serveres varme, slik som det her. Sammen med for eksempel en sabayonsaus og en is, som fantastisk godt, for da får du motstykket med varmt og kaldt om hverandre. Det veldig, veldig bra. Annen måte man kan lage den på, det å vakuumpakke pærene med laken, altså sous vide, og bake de på damp i ovnen på 85 grader i ca. 20 minutter. Da får du mer eller mindre samme resultatet. Du får en litt annen konsistens på pærene enn hvis vi trekker den på kjele, sånn som vi gjør her nå. Vi lar de kose seg, og så tar vi neste dessert med en gang. Det fruktbeignet, det vil da si fritert frukt. Fritert frukt begynner med at vi lager en beignetrøre. Da tar vi maisena. Vi har litt mel. Og vi har bakepulver. Det finnes mange forskjellige typer oppskrifter med beignetrøre. Jeg tror jeg kan 10 forskjellige. Det gjelder å finne den som man mest komfortabel med, og som man vet funker. Ikke nødvendigvis at en oppskrift veldig mye bedre enn den andre, men det hva man vant til, og hvordan man liker å jobbe med deigen. Så tilsetter vi vann i den røra vår her. Og så skal dette røres sammen til en tykk og glatt masse. Da var Eirik fornøyd med konsistensen. Det vi har gjort i forkant da, det at vi har tatt en ananas. Det det vi skal bruke til denne desserten her nå. Her kan man bruke andre typer frukt også. Man kan bruke banan, man kan bruke eple, man kan bruke veldig mye forskjellig. Men litt bløte frukter egner seg bedre enn harde frukter. Så har vi frityr. Da har vi varmet opp oljen til 170 grader. Så tar vi rett og slett bare den ananasbiten og vender inn i frityrrøra, eller beignet. Så skal denne friteres til han sprø og gyllen utenpå. Her det viktig at ananasen ikke alt for tynn, for den skal holde konsistensen. Så det også viktig at olja heller ikke alt for varm, for vi vil at ananasen skal være gjennomvarm. Nå ser ananasen fin og ferdig ut. Da tar vi den opp med en hullsleiv eller sil som vi bruker her. Så lar vi den tørke av seg. Og det som kan være veldig godt her på slutten, mens den fortsatt litt varm, det å ha litt melis over. Ananasbeignet. Da ser pærene våre ferdig ut også. Nå har de stått og trekt i ca. 20 minutter. Det man kan gjøre her, man kan la det ligge og trekke seg kaldt på kjøl over natta. Da vil du få en veldig fin farge, en litt dypere farge enn de får nå, for nå serveres de varme rett fra laken. Hvis de lar ligge i laken, så trekker de seg litt mer av den
brune fargen som karamelllaken har fra før. Her kan man da også koke ned den laken, så det blir en sirup eller en saus, og så kan man bruke det som en saus til den varme desserten.